Hallo, folkens. Da er vi back again nok en uke med skråblikk på nyheten i lofotiden.no. Ja, det har foregått litt av hvert, egentlig. Vi har litt drama i Moskvins kommune, blant annet. Som nok sjekket vet de fleste, så er Moskvins kommune under noe som heter Robek. Og Robek er da en, hva skal jeg si, en form for det at kommunene er rett og slett konkurs, og er da under offentlig tilsyn. Det vil si at alt skal godkjennes, registret om betinget godkjenning og kontroll. Det er det som er Robek. Og det har jo den andre kommunen som er Åsnes, Våler, Høyanger, Stranda, Rauma, i Nordland sine Meløy, Fauske, Lødningen og Moskenes som ligger i denne lista, og Kjeldsund og Lavangen og Porsanger og Gamvik. Så det er jo faktisk en del kommuner i Norge som er under Robek. Og Moskenes har jo både A, B, C, D, og det kan jo enda bety det der lovhjemmelbokstaver. Litt uklar hva det betyr, men det kan nok gå inn selv på regjeringen.no og sjekke. Det er i hvert fall det som er Robek. Og da også medfører det det også at en del av kostnadene må jo kuttes ned. Og en god del av de kostnadene ligger for i helse og omsorg her i Moskenes kommune. Og vanlig så bruker en kommune rundt 45-50% av sine penger til helse og omsorg. Og her i kommunen så har det vært opp i 85%, kanskje sikkert opp til 90% også, som har blitt brukt til helse og omsorg. Så vi må si at det gamlingene har jo hatt det bra. Det må de ha hatt, med alle de pengene som de har blitt brukt. Vi har selvfølgelig også en del pasienter, en del brukere også som krever litt ekstra tilsyn og så videre, når ikke bare de eldre, men en del andre som også sliter med en del andre ting. Og da blir jo ting da litt sånn urettferdig, eller mer eller mindre sett på som urettferdig. Kommunedirektør Siri Halvorsen, hun har en stor jobb foran seg, rett og slett. Og det er jo da selvfølgelig en del personer som ringer til Lofotinen som anonyme og påstår det at det her er en forferdelig hendelse som skjer. Ja, selvfølgelig, vi skjønner jo det. Ting kan bli styrt med en jernhånd, og muligens jernkvinnen Siri da eventuelt må styre med en liten jernhånd, og da vil det da også virke urettferdig. Jeg har selv sutt som driftsleder og kutta en del utgifter og utgiftsposter litt av forskjellig, og det er også vært ikke akkurat godt tatt imot, men det er ting som må gjøres, rett og slett, for å komme oss ut av Robek, og vi må kutte en del millioner. Så jeg tror det som ble litt reagert på, det var at 22 millioner skulle kuttes, og de skulle kuttes gradvis, men så ble de bare kuttet med en gang. Så det kan jo kanskje være en litt sånn ekstrem situasjon, som de skriver her da. Og jeg forstår jo det at det er en del folk som slutter da, og da blir det jo ikke noe trivelig, sånn som det en gang var, for å si det sånn. Altså, det er klart at når 85% av budsjettet ditt på en kommune har blitt brukt i helse og omsorg, så har det jo vært veldig trivelig. Det er jo helt klart. Og når da det skal kuttes ned til 45% eller 50% i beste tilfelle, så blir det ikke så trivelig lenger. Da blir det ikke den rullekaka på fredagene. Rett og slett. Det blir ikke noe kransekake da. Så kransekakelaget, det er over, dessverre. Sånn er det. Så personalet er harnisk over svaren til Siri. Dette er ren løgn. Så det er en del ting her du kan lese om det også. Og de siste månedene av både 2023 og kanskje ute i 2024 også, at det blir en del folk som kommer til å slutte på grunn av dette her. Og, det forstår jeg noe godt. Ting kan virke urettferdig. Men det er slutt på kransekaka og pizzaen på fredagene. Sånn er det. Og så har vi en aldri så liten glad nyhet, egentlig. Altså, halvveis da. Det vil si det at det var jo det her såkalt store møte på tirsdagen med Helse Nord og angående Lofoten sykehus på Gravdal. Og nå har da Siri Tau Ursin, øverste leder i Nordland sykehus, mener at det er klokt av Helse Nord-direktøren Marit Lind å trekke saken. Så midt under det her møtet så valgte da direktøren, eller ja, Helse Nord-sjefen,
og trekke hele saken. Så da var det plutselig ikke noe mer å diskutere, rett og slett. Så egentlig så er det bare positivt, for at da får vi beholde vår håper jeg, nødetat og vår akuttberedskap her i Lofoten en liten stund til. Så dere får fort dere, og skal dere, mens dere har tid. For at plutselig så kommer det et nytt forslag, og da skal vi legges ned en gang til. Så hvis dere skal gjøre noe risikosport eller noe fallskjermhopping eller noe sånt, så er tida inne for det. Nå! Fort dere må gjøre det! Så nei da, men det er jo positivt det. Så sykehuset det får lov å eksistere en god stund til, og frem til det kommer et nytt sinnssykt forslag om hvordan vi skal kutte ned kostnader og så videre. Så ja, nei, hopp i fallskjerm, klatre i fjellene, dett og brekk beina, ta puls, nei, ikke ta pulsåret, for det er krise, men skad dere voldsomt, for nå er det på tide å bruke akuttavdelingen sånn at de skjønner at vi har faktisk bruk for det. Ja, så har det kommet en nyhet til her, mens jeg var ute en lille tur. Og det går jo mot flertall i sykehussaken. Det går jo mot flertall som NRK erfarer at det omstritte saken er at den blir stanset. Så det betyr at de trolig ikke har flertall for å sende planen videre til offentlig høring. Har du hørt den så fantastisk? Puh. Har vi dodget den bulleten der, tror du? Har vi klart oss unna den kula? Jeg får noe indelig håp det. Ellers får vi finne fram kula selv, og så får vi eventuelt benytte oss av den der akutten så fort som mulig. Vi må jo bare ha mest mulig skadde mennesker nå. Vi bare håper at alle turister som kommer nå er helt hold i høy og dette å knekke beinet sitt støtter stadig og trenger masse akutt hjelp. Sånn at de skjønner at det her er noe vi virkelig trenger. Og så kan vi gå videre med litt saker her da det gjelder gikk du glipp av disse over 600 lest her går mot flertallet sykehussaken som jeg akkurat har snakket om. Og litt om det her med Moskeniath. Og jeg trekker saken, det er også om sykehussaken, så det er jo, ja. Og her er vi, det regnet småsteiner. Jeg hørte om det regnet kjøttboller, men småsteiner, det er noe nytt. Se her, ja. En ordentlig god liten godbulk i en liten Toyota Yaris. Sjåfører for Moskeniath ble gitt meg truffet av stein som raste ned fra fjellet. Og det er jo noe som skjer rundt her disse tider når det er litt omveltning i været og så videre, så hagler du ned med både stein og is og alt som er ned fra fjellet. Så det er ikke noe vi klarer å sikre oss imot. Det er rett og slett, man får rett og slett ha en bil som en forbruksvare, som det står her. Så men det er klart, man blir jo litt skjelven når sånt nå skjer, og man ønsker jo å komme seg til helt sikkert bort derifra så fort som mulig. Så ja, nei, men Allan Loritsen, han har nå vært på rasted og sjekket forholdene og alt sånt nå, og jeg har nå sett det har vært litt tilbøyelighet til ras borte ved Renebringen i dag også, og jeg så han sto der i dag og drev og hadde en liten befaring og kikket litt opp igjennom fjellet. Så vi må være oppmerksom, dere, så ikke dere blir tatt av ikke snøras, men steinras og isras. Det er noe som er ganske farlig, så hold dere unna det. Ja, og i samme moment som vi har den der ras-saken, som jeg også forteller historien om det, at det var her en sommer, og borte ved Kiland-Pollen, så er det jo ikke lov å stoppe i det hele tatt, på grunn av rasfare både på sommer og vinterstid og alt som er. Så jeg stoppet der en gang med bussen, og for da var det selvfølgelig noen som hadde slått opp telt og parkert på all stansforbudt. Og det er jo ikke akkurat tilrådelig når det eventuelt kan komme steiner ned. Og jeg sa det til dem, de var jo heldigvis norsk, så de forstod hva jeg sa. Så jeg sa det til dem at det er ikke noe tilrådelig å campe her i det hele tatt. Det er egentlig ikke lov heller, og i hvert fall å stå parkert eller stoppe her med bilen. Og for at det kan komme steiner ned fra fjellet. Og det de sa til meg, det var at ja, vi skal være forsiktige. Dere skal være forsiktige, ja. Ja, da måtte jeg spørre, ja, så dere vet hvor steinene detter ned hen da, eller at vi
hvis teltet dere står her, så skal dere være forsiktige, og da lander steinen ved siden av dere, eller? Så hvis dere er forsiktige, så er det ingenting som treffer dere. Logisk. Ja, så har det vært vanlig kanskje på Leknes-skolen. Vanlig kanskje å strømme ut på skolen, elever er sendt hjem. Ja, jeg husker nå det da at når vi gikk på denne skolen, så var det sjelden vi var sendt hjem på grunn av strømbrudd. Og vi ble jo ikke sendt hjem på grunn av at vattnet stoppet heller. Eneste vi fikk beskjed om var at vi måtte ikke trekke ned i toalettet hvis vi gikk på do. Så det var ikke snakk om det. Det eneste gang vi ble sendt hjem, det er når hele takhjørnet på denne siden ble revet av i en orkanstyrke. Da braket det noe voldsomt. Vi satt i klasserommet ved siden av og hørte et ordentlig brak. Og så gikk læreren over på naboklasserommet. Der var det jo selvfølgelig ingen som satt. Og der var hele taket revet av. Det kunne se rett ut. Da ble vi sendt hjem. Men ikke på grunn av strømbrud. Hva det er slags pysa som går på skolen nå, altså. Ja, så kan vi runde av videoen her med whoop, whoop, that's the sound of the police. Det er hvor en narkotika blir slag i Vesterålen. Dyrt. Det er snakk om 2,3 kilo amfetamin, og det er jo ganske heftige mengder. Anslagsvis 1,5 millioner kroner i gateverdi. Det har også blitt slaget en del skytevåpen og samt betydelig pengebeløp. Så her er det våre store karer ute også. Det er grov narkotikasak det her. Det er vel ikke akkurat bra å håper å si at det blir rekruttert både barn helt ned i barneskolealderen og sånne ting for å drive på med salg og så videre og eventuelt andre ting. Så det er egentlig bra. Det er avdekket flere hasjplanter samt beslag i utstyr, tilvirkning, pakking, oppbevaring. Dette er jo en stor distribusjon der her. Herlighet, det er jo den fraktsentralen. Det er den største fraktsentralen i Nordland fylkeskommune der her. Så omsetningen er jo ganske heftig med kun 2,3 kilo som har en gateverdi på 1,5 millioner kroner. Pluss at det er jo... Selvfølgelig da avdekket en del hasjplanter, og det er jo også sin verdi, og skytevåpen har også sin verdi, så jeg vil jo sikkert regne med kanskje rundt omkring nesten 2 millioner kroner til sammen alt det her. Så ja, nei, men det er egentlig bra å holde det vekk fra gaten våres, og vi kan gå videre med en aldri så liten sak til med politiet. Laserkontroll på E10, du. Her står han med Traffic Patrol XR. Shoot you in, hæ? Så det... Ok, jeg fant dette på nettet om her står Traffic Patrol XR. Shoot you. Ta en titt. Nemlig, hun sier det. Hun er en underfundig ting. At en telefon driver og lytter på oss, det er noe helt sikkert. Himmel og hav, altså. Ja, i hvert fall, politiet og utrykningspolitiet. Heter det egentlig når de først står fast på en plass? Er det fortsatt utrykningspoliti da? Er det ikke heller en trafikkpatrulje? Jeg synes det høres litt rart ut. Utrykningspolitiet hadde en laserkontroll. Utrykningspolitiet er de som skal rykke ut og være på høgget. Trafikkpolitiet er de som skal stå der og kose seg med den laseren. Så det er jo egentlig et merkelig navn på noen som skal ha laserkontroll. Men sånn er det enda. I hvert fall, resultatet ble 5 forenklet forelegg. Høyeste hastighet målt i 80 km i zonen i 60-sona. Eller 80 km i timen. Ikke det groveste å overtrampe, men det er i hvert fall over fartsgrensa, og det blir jo en liten, alldeles liten bot for det. Så det, men ja folkens, disse og mange andre saker som sagt og som atter en gang kan leses til lofottidene.no. Og du kan bruke både nettbrett, mobil, PC, alt mulig kan du bruke for å gå inn på lofottidene.no. Du kan til og med få en papperavis en gang i uka i postkassa din, dumpende ned. Det er jo helt fantastisk. Og så her oppe så kan man lese de aller siste saken, de 5 siste saken som er lagt ut. Og har du lyst på et abonnement? Som sagt, gå inn på kundesenteret. Hva velger du her? Jo, du velger nytt abonnement. Tralalalala. Så send du det inn, og så får du deg et nytt abonnement. Men folkens, vi snakkes neste uke. Så får dere
be safe, og får det kos dere. Så snakkes vi. Hei, hei, hei!